Så koselig å se deg her. Jeg Lotte Larvik Hitt. Velkommen til Stubbekollen for grensa mellom Larvik og Siljan. Historien min startet i den geologiske perioden Perm. På den tida sprakk Østlandet opp, og jeg kom opp i en sprekk. Reisa mi startet som en smelte langt ned i dypet. I motsetning til lavabergartene, så blei jeg igjen et stykke ned i jordskorpa. Der var det kaldere, og jeg stivna til den fine steinen jeg i dag. Her på Stubbekollen ser jeg ut over Larvik og Siljan. Det er mye Larvik Hitt i dette området, men fargen varierer fra sted til sted. Se her! Vi er samme bergart, men ganske forskjellige. Hvorfor er det sånn? Jo, det er fordi de ulike mineralene i steinsmelta har stivnet på forskjellige tidspunkt. Jeg er Norges nasjonalbergart, og en fin ambassadør for landet. Du finner meg ikke langs noen andre stier i verden enn i Larvik og kommunene rundt. Men Larvik Hitt blir solgt til hele verden. Vi blir brukt i bygninger, monumenter og som kantstein. Mange gravstøtter er også laget av Larvik Hitt. Ser du nøye etter, er det lett å kjenne igjen den fine blå glansen. Jeg og de andre smeltebergartene på østsiden av Geoparken finner du som det røde i logoen til Geo Norvegica. Selv om vulkanene er slitt vekk av isbreer, står vi fortsatt opp som små åser og koller. Neste gang du går forbi en Larvik Hitt, enten det er på stien eller i byen, håper jeg du stopper opp og beundrer den vakre glansen min.